Edgar! Right, ja. Vi har gjort så mye off camera nå. Ja. Så jeg har den her på slutten av forrige episode, og starten her. Vi endte opp med det. Jeg regner med. Jeg kan ta feil, men jeg regner med det. Laget jævlig mye redigeringsarbeid til Petter da. Yes. Så, fuck deg. Men altså, du lager jo redigeringsarbeid for deg selv ganske ofte også. Jo, men det er artig. Det her er ikke artig. Jo da. Jo. Skal vi se. Jeg tror jeg blir stjerne. Nei, du. Shit. Det var så sykt fun når jeg gjorde det. Så var det blokk. Så går det opp og stjerne et hjerte. Bomba. Du stjerne et hjerte. Stjerne, eller tre. 10 bams, 10 rips. 10 bams, 10 rips. 10 rips. Come back when you have the kit. Du, Rasmus, gå inn igjen. Og så står du på toppen av en, så at den kikker oppover. Så at han kisen, sånn der. Hva gjør du for noe? Wow, jeg ser for meg at det der er fremsiden hans. Wow! Du, wow! Han har ingen øya, men han har en munn nederst der. Jo, han har noen sånne øya. Å, shit, oppi der. Ja. Det var nasty. Den, ja, den var nasty. Gå ikke ned på det der, nå kjenner jeg. Nei, true. Ja, back on track. Skal vi se. Back on track, har vi noe track? Eller skal vi tracke litt av å levere brevet? Hvor er det du skal levere da? Vi gjør det. Brevet leverer det. Leverer det brevet? Leverer det brevet, hvor er det da? Litt opp til venstre, ovenfor skogen. Litt opp til venstre. Oi, hva er det her i hulet? Shit! Forresten, jeg kom på en ting du gikk forbi nå. Som jeg nevnte tidligere her for sikkert 100 episoder siden. 50 rupees, faen kunne spart så sykt mye tid hvis jeg bare gått inn. Ja, ok. Jo, jeg kom på den hjertedelen du gikk forbi, ganske tidlig i playthroughen her. Hvor det er sånn dyttegreier. Helt tidlig i spillet. En av de første dyttepuzzles inni en hule. Jeg husker ikke hvor den hula er, men... mulig var før den første dungeon. Der gikk du forbi den hjertedelen. Jeg er ganske sikker på at du er nødt til å ha power bracelet level 2 for å gjøre det. Siden det er noen sånne røde, nei, grønne hodeskaller her. Jeg er ganske sikker på det, men okay. Det er på veien der jeg skal nå, så jeg kan egentlig stikke noe med å bare dobbeltsjekke det. Ok. Nei, det var inni her, vet du. Jeg husker ikke. Inni der, vet du, hvert enn det. Men det er... her er noe under også, forresten. Det er en sånn, en kar. Mer bomba! Vi var jo nettopp med en sånn. Det... Dubstep. Jeg vet ikke hvorfor du begynte å si men for jeg gidder ikke å late som jeg var han igjen. Du begynte litt, men så orsket du ikke lenge. Ja. Lika, du starter ved siden av steinen, og så er den lukka. Ja, sure. Det er epic sword fight. Av cataclysmic proportions. Du vet at du nå driver og hintet til fremtiden vår, sånn da. Ikke si noe mer, da. Nå skjønte han, nå skjønte han. Ja, men ikke si noe mer. Sug meg. Nei, takk. Hvis det er noen andre her ute i verden som føler et stort behov for det, så vær så god, men ikke meg. Tits and pussy required. Tits and pussy required. Det er ikke bare... Kanskje jeg går an til å løfte dem da. Ja. Ok, det går. Men jeg hadde ikke den... Det var den du mente, Aida. Ja, det var den jeg mente. Yeah. Greit. Nei, for jeg... Four pieces of hurt. Jeg tenkte det var en måte å dytte dem på så du kom inn, men det var garantert Aaron for Game Grumps som sier det. Så det lurt. Hvem er det som sier piece of hurt? Hurt. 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 Jeg er ganske sikker på det var han. Aaron fra Game Grumps sier mye rart. Ja.
det var årets underdrivelse. Vi annonserte i forrige playthrough at vi ikke var verdige nok til å shoutout til dem. Men det gjorde vi jo plutselig det. Shoutout! Oh, letter with photograph. Så du går under forskjellige navn når du fer rundt kongerika og puler rundt. Hei, det er en drøm. Hæ? This is just a dream, boy. They can reference... I don't know. Men det her betyr da... Jesus! Hvis vi... Men jo, hvis vi skal gå i dybden på det her nå da, som vi aldri gjør ellers, så betyr det her at siden i drømmen så ser du bare ansiktet du har sett. Det kan være random folk på gata. Det vil si at Link har sett Princess Peach i Hyrule. Nei, Hyrule. I Mushroom Kingdom, eller hva det heter. Han har vært ut på reisa. Er ikke det litt... Ja, men han har jo det her. Ja, men bare la meg skytte inn en ting til. Han der, som heter Miss Wright, han tror jeg på en måte har ikke spilt Super... Eller SimCity på Super Nintendo. SimCity? Jeg fikk det da, nei. Så jeg har det. Mm. Så kanskje vi spiller det her en dag. Ok. Det blir sikkert fun, siden ingen har sendt oss inn nå. Men han tror jeg er et sånn tutor i det spillet. Sånn... Mm. Tutorial keys, I don't know. Så hele spillet er egentlig bare en merge av masse andre spill? Kinda. Hvor skal vi ha nå? Yeah. Hva var vi sa? Jeg holdt på å si noe som vi ikke ble ferdig med. Gud. Jeg tror vi snakket om drømmer. At han har sett Peach. Jeg vet ikke det. Jeg tror det er mer en sånn, litt sånn subtil hinting til at ja, ok da, det er i samme univers, men fuck it. Vi er Nintendo og vi lager begge deler, altså. Ja, ja, så sug oss. For deres del så er det vel bare for fun. Men jeg bare tenker sånn. Jeg har vært skuffet nå. Men jeg bare tenker sånn. Turtle Rock er borte der. Hvis vi skal tenke sånn skikkelig ordentlig på det, så betyr det at Link har skjedd Peach. Han har kjørt da. Skulle ikke forundre meg, for jeg og... Link får seg jo ikke noe med Zelda, så. Men Malon derimot. Hell yeah. Oh yeah. Det er ikke bare hesten. Det er ikke bare hesten henne som får, for å si det sånn. Ja, men jo. Jeg og Inger Kari spilt Mario Party for litt siden. Inger Kari hadde dama mi. Og jeg husker ikke om vi sa navnet hennes tidligere, men der... Jo, jeg sa fucking digg Inger Kari! Ok, du sa kanskje det. Ja, men uansett... Shit! Sier det her fordi at hun er den eneste garanterte sjåren vi har? Nei, jeg vet ikke, men uansett... Hun spilt... Vi setter jo pris på fansen for henne, sånn. Det er det ene vi vet vi har, alle. Men jo, vi spilte Mario Party for et par uker siden. Og da spilte vi Peach og Daisy mot oss. Oh snap, da er dere fucked. Og vi syns Peach var bitch, og Daisy var douche. Så, og vi fant ut at, Peach, hun er ikke født prinsesse. Hun har purt halve kongeriket for å komme dit til det. What? Obviously. Men det er jo bare sopp. Hva er bare sopp? Kongeriket. Ja, tror du der har store krav på hva hun driver og lar komme inn i seg, eller? Ser det sånn ut, eller hæ? Well, his whole body is shaped like a dick. Hvordan blir kidnappa av Bowser i alle spill? Skal ha litt stor turtle cack. Ja. Hun er så gypp på... Du vet jo hvorfor hun har så jævlig svært sånn... Tetris, skal jeg si. Du vet jo... Tetris, turtle penis. Jeg skulle blant turtle penis og ble Tetris. Det er jo ikke helt riktig heller da, men det bare ble det når jeg sa det. Ok, så du mener fagtermen for skyldpadde penis er Tetris.
Det var det som kom ut av kjeften min når jeg skulle prøve å si... Åh, hva er det som satt ut? Jeg glemte hvor jeg skulle. Tetris. Det tror jeg egentlig skulle prøve å si, så var det Tetris. Skal vi tilbake nå til levelen? Jeg har virkelig ingen anelse hva du har gjort de siste episoderne. Ikke altså. Heller. Det er så rart. Det er så stor forskjell på å spille det her vanlig og commentary. Yeah. Jeg klarer virkelig ikke å følge med hvor du, hva du gjør når jeg sitter og prater. Hey, fuck, feil vei. Unnskyld. Det merker jeg spesielt når jeg har prøvd å spille selv, det er jo helt umulig. Jeg synes du klarer veldig bra, egentlig. I forhold til meg. Ja, jeg tror jeg må kjenne spillet ganske sånn, bra for å klare å spille. Det er sånn 50-50 fokus og flaks at jeg går i riktig retning. Du bare vandrer rundt og bare, åh, dit skal jeg! Altså. Og kanskje en liten promille gardinekeren. Gling! Well, that was a surprise! Hey, I'll tell you a secret! Use your sword to poke at dungeon walls. If you hear a whole clank, you can break the wall with a bomb. Han sier det samme som i stad. De sier det samme fordi de er tvillinger. Det rimer nesten, men jeg var på takta etter. Jeg må nok... Der da, Dahl. Her? Der, ja. Åh, sjekke nå. Nå skal jeg dodge som en gud. Oh, yeah! Yeah! Det var nesten Matrix, det. Åh, det skal være en... Det skulle vært en knapp i Zelda-spillet som bare gjorde Matrix move. Yeah! Åh, jerk that thing! Åh! Åh! Faen, det betyr at jeg får ganske mange av. Jeg tror man kanskje får ekstra seashells hvis man klarer å treffe ned den der ene. Ikke kvote ja, meg på det. Jo, jeg tror det faktisk det. Hvis du samler inn... Ja, vet ikke. Nå husker jeg feil. Jeg føler på meg... Nei! Fuck! Oh, god. Men jeg tror kanskje vi går ned til å springe på her ene her, og så kommer noe ut der. Du husker feil. Jeg tror det. Snakkes. Fuck me. Jeg liker at bare suser bortover og dør ikke før den treffer meg. That's how you wanna go. Jeg glemte at jeg skulle calle ut Petter på offscreen beatboxing. Ja. Sånn, ja. Jeg må gjøre noe oppmerksom på hver gang en beatboxe, så det ikke blir for mye av det gode. Du, gå tilbake. Nei. Jo. Ok. Ser du på det der? Du har ingen kropp når du flyter opp. Hahaha! Loser! It's a floating head. Og hvorfor er det en catfish? Hva gjør det til en katt? Mjæ! Mjæ! Åh, Skeletor. Nye! Mja! Hei! Jeg digger. Har ikke vært her før? Jo. Du har gjort tempelet her? Nei. Nå må følge meg, Kiss. Attention, you need to pay it. Åja, det var her vi trengte bomba og pila. Det var jo helt brutalt betrykt. Men jeg har ikke noe hengt med på nå. Jeg sa jo det, jeg klarer ikke å følge med når du... Det virker jo som det er 100 episoder siden vi var her. Nei, en stund. Og det var i forrige episode. Fordi vi gjorde så mye behind scenes stuff. Ja, det var kun en episode siden, men... 100 timer Petter editing. Suck it. Åh, yeah! Oh, shit, sjekka! Hør, hysj! Jeg tror jeg starter på... Men bossen har ikke kommet frem igjen. True. Åh! Hvem er best? Ikke du. Mm. Hey. Fucking what? Boom. Suck it! Der ja. 56 bomber.
Yeah. Where? Fuck, slutt! Bli skadet. Du klarte å treffe mye bedre i sted. Sånn da. Yeah! Arg, I can't beat you, altså stikken av. Ich bin out of here. Så det er tre ganger da. Men må ikke slås mot den fire ganger, liksom? I mange plasser. Det er ikke hvert hjørne av tempelet, vet du? Ja, noe sånt. Hva var det vi sa? Jo. Vi fikk tydeligvis flere bomber av... Ok. Jeg trodde det var en sånn slim ting, jeg. Men nå hadde jo ingenting i det. Så han signet brevet med Master. Kjært hodet. Det. Det var bossen liksom. Ja, semi-boss da, på en måte. Ja, ja, ok. Men Ja, vi fikk bombene når vi spruta ting på... Yeah. Nei, det hører da. Jesus. Av han... Oh, what a weird object! Av det flaggenmusa som er slem, men snill. Ja. Han, men jo, jeg kom på en ting med de tomme kisterne og sånn. Det er jo noe de spiller mye på i Phantom Hourglass. Nice. Starten på liksom den der jingle når du får ting i kista, ikke sant? Det er så, første gang det skjedde så flirer jeg hjernen. Åh, good game. Det er egentlig bare der og her jeg kan komme på at det har vært tomme kister. Får du hookshot i tempelet her? Yeah. Jeg regner med det siden du... Vi får da en master skjeletthode. Nå har vi faktisk tatt opp en episode. Ah, shit!